Jeg gikk vel vakt fordi at jeg ville ha en annerledes hverdag og gjøre noe kjekt mens jeg tar utdanningen min. Ja, jeg også synes det var kjekt å kunne ta 2 år med masse aktivitet og opplevelser samtidig som jeg fikk den spesielle studiekompetansen. Ja, og jeg gikk med hest, så jeg kunne drive på med hobbyen min samtidig som jeg tok utdanning. Jeg synes det var veldig kjekt da, for ikke det at jeg bare hadde en aktiv hverdag og at jeg på en måte fikk den studiekompetansen, så fikk jeg tillegg veldig mye av å gå her da. Jeg vil anbefale andre å gå på VVS, siden hvis du tar naturbruk kan du både gå ut i lære, men så kan du også ta studiekompetanse og spesiell studiekompetanse. Så kan du for eksempel bli veterinær eller andre ting som krever realfag. Og så er det en veldig ny og fin skole med masse bra og nytt utstyr og veldig fin kantine og masse bra lærere. I tillegg så er det veldig små klasser, det er maks 15, som vil si at du blir godt kjent med det du går i klasse med, i tillegg til at du blir sett av lærerne. Og en annen fordel med å gå oppe er at du slipper å ta språk. Jeg har lyst til å bruke den spesielle studiekompetansen til å bli veterinær. Jeg er litt usikker på hva jeg vil gå senere, og derfor er det veldig greit med spesiell studiekompetanse, så jeg har mye å velge i senere. Jeg er også veldig usikker på hva jeg skal bli, men det er veldig greit å ha studiekompetansen sånn at jeg kan bli hva jeg vil. Jeg også har veldig lyst til å bli veterinær, så derfor skal jeg bruke min spesielle kompetanse som i kjemi 1 og kjemi 2 til å bli veterinær.